Kapittel 9. S i ærme. Artemis prøvde dørklinken, med det resultatet at han sved hånden. Forseglet. Alven måtte ha ødelagt den med våpenet sitt. Svært så kløktig gjort. En variabel mindre i likningen. Han ville ha gjort akkurat det samme selv. Artemis kastet ikke bort tida på å forsøke å bryte opp døren. Den var av armeringsstål, og han var 12 år. Man trengte ikke å være noe geni, selv om han riktignok var det, for å skjønne hva det betydde. I stedet gikk Foul-arvingen bort til monitorveggen og fulgte med på utviklingen der. Han skjønte øyeblikkelig hva Lepp holdt på med. De sendte inn et troll for å sikre seg et rop om hjelp. Så kom de til å tolke det som en invitasjon, og før han visste ordet av det, ville en hel brigade med vettestormtropper komme veltende inn i huset. Smart og uventet. Det var andre gang han hadde undervurdert motstanderen. Uansett hva som skjedde, så skulle han se til at det ikke ble noen tredje gang. Etter hvert som dramaet nedenunder utspilte seg på monitorene, hoppet og spratt Artemises følelser fra redsel og forferdelse til stolthet. Butler hadde klart det. Han hadde beseiret trollet uten at en eneste liten bønn om hjelp hadde krysset hans lepper. Artemis fulgte intenst med på oppvisningen på skjermene, og for kanskje aller første gang visste han til fulle å sette pris på de tjenester som Butler-familien ytte ham. Artemis slo på trebåndsradioen, som sendte på roterende frekvenser. «Kommandør Roth, jeg går ut fra at du avlytter alle kanaler.» I noen sekunder var det bare hvit støy som veltet ut fra de øresmå høyttalerne. Men så hørte Artemis et skarpt klikk fra en mikrofonknapp. «Jeg hører deg, menneske. Hva kan jeg stå til tjeneste med?» «Er det kommandøren?» En lyd hørtes gjennom den svarte høyttalerduken. Det lød som et vrinsk. «Nei, dette er ikke kommandøren. Det er Forlén Kentauren. Snakker jeg med det simple kidnappermennesket?» Det tok Artemis et lite øyeblikk å forstå at personen i den andre enden forsøkte å fornærme ham. «Mister Forlén, du har åpenbart ikke fulgt med i psykologiundervisningen. Det er ikke fornuftig å irritere gisseltageren. Jeg kan være mentalt ustabil.» «Kan være ustabil? Det er ikke snakk om noe kan. Men det spiller ingen rolle. Snart kommer du ikke til å være noe annet enn en liten sky med radioaktive molekyler.» Artemis klukket. «Der tar du helt feil, min firbeinte venn. Når biobomben blir detonert, kommer jeg til å ha forsvunnet fra dette tidsstoppet for lenge siden.» Nå var det Forléns tur til å le. «Du bløffer, menneske. Hadde det vært mulig å flykte fra feltet, så ville jeg ha oppdaget det for lenge siden. Nå tror jeg at du bare snakker.» Gudskjelov overtok Roth mikrofonen akkurat da. «Foul, dette er kommandør Roth. Hva er det du vil?» «Jeg vil bare gjerne informere deg, kommandør, om at jeg, til tross for at du nå har forsøkt å lure meg, fortsatt er villig til å forhandle.» «Det trollet hadde ingenting med meg å gjøre», protesterte Roth. «Det ble gjort stikk i strid med mine ønsker.» «Det avgjørende er at det skjedde, og at det var Lepp som sto bak. Det lille som eventuelt eksisterte av tillit mellom oss, er borte nå. Så her har du mitt ultimatum. Du har en halv time på deg til å sende inn gullet. Hvis så ikke skjer, kommer jeg ikke til å sette fri kaptein Kort. Videre kommer jeg heller ikke til å ta henne med meg når jeg forlater tidsfeltet, og følgelig kommer hun til å bli tilintetgjort av biobomben.» «Ikke vær dum, menneske»,
Du lurer deg selv. Gjørmeteknologien ligger en hel evighet etter vår. Det er umulig å slippe ut av et tidsfelt. Artemis lente seg helt inntil mikrofonen og smilte ulvesmilet sitt. Det er bare én måte å finne ut av det. På rot. Er du villig til å satse kaptein Korts liv på den påstanden? Rots nøling ble understreket av susingen på frekvensen. Da svaret kom, hadde det den helt rette nederlagsklangen. Nei, sukket han. Jeg er ikke det. Du skal få gullet ditt, Foul. 1 tonn, 24 karat. Artemis smilte tilfreds. Litt av en skuespiller, denne kommandør Rot. 30 minutter, kommandør. Hvis klokken din har stanset, så tell sekunder. Jeg venter, men ikke lenge. Artemis brøt kontakten og satte seg tilbake i svingstolen. Det kunne virke som om de hadde gått på agnet. Ingen tvil om at LEP-analytikerne hadde oppdaget den tilfeldige innbydelsen hans. Alvene kom til å punge ut, fordi de trodde at gullet kom til å bli deres igjen så fort han var død. Tilintetgjort av biobomben, hvilket selvfølgelig ikke kom til å skje. I teorien. Butler plantet 3 skudd i dørrammen. Selve døren var av stål, og ville ha fått de drepende kulene til å rikosjettere rett tilbake mot ham. Men rammen var av det opprinnelige, porøse steinslaget som godset var bygd av. Den smuldret som kritt. En særdeles stygg mangel ved sikkerheten som måtte rettes opp så fort dette her var over. Mester Artemis satt rolig i stolen foran monitorene og ventet. Godt jobbet, Butler. Mange takk, Artemis. Det var på hengende håret et lite øyeblikk. Hvis det ikke hadde vært for kapteinen. Artemis nikket. Ja, jeg så det. Helbredelse er en av alvenes magiske evner. Jeg lurer på hvorfor hun gjorde det. Det gjør jeg også, kom det mykt fra Butler. Vi fortjente det så avgjort ikke. Artemis sendte ham et skarpt blikk. Bevar troen, gamle venn. Målet er innenfor rekkevidde. Butler nikket. Han forsøkte til og med å smile. Men selv om det var massevis av synlige tenner i fliret, så var det ikke noe hjerte i det. Om mindre enn 1 time vil kaptein Kort være tilbake hos sine egne. Og vi vil være rike nok til å kunne gjenoppta noen av våre mer smakfulle foretak. Jeg vet det. Det er bare det at... Artemis trengte ikke å spørre. Han visste nøyaktig hva Butler følte. Alven hadde reddet både hans og søsterens liv, og like fullt insisterte han på å holde henne som gissel. For en mann med æresfølelse, for en mann som Butler, ble det nesten uutholdelig. Forhandlingene er over. På et eller annet vis vil hun bli returnert til sine egne. Det kommer ikke til å skje, kaptein Kort, noen verdens ting. Det lover jeg. Og Juliette? Ja? Befinner søsteren min seg i fare på noen måte? Nei, ingen fare. Kommer alvene bare til å gi oss gullet og så forsvinne av sted igjen? Artemis fnøs lavt. Nei, ikke helt. De kommer til å biobombe Faulgodset så fort kaptein Kort er reddet. Butler trakk pusten for å si noe, men nølte. Planen inneholdt åpenbart noe mer. Mester Foul kom til å fortelle ham det når tida var inne.
Så i stedet for å kryssforhøre arbeidsgiveren sin, nøyde Butler seg med å komme med en kommentar. «Jeg stoler på deg, Artemis.» «Ja», svarte gutten med vekten av den andres tillit risset inn i pannen. «Jeg vet det.» Knortstokk gjorde det politikere var flinkest til. Han forsøkte å vri seg unna ansvaret. «Kapteinen din hjalp menneskene!» buldret han og gjorde seg så indignert han bare kunne. Hele operasjonen gikk nøyaktig etter planen, helt til den unge damen gikk til angrep på assistenten vår. «Assistenten!» klukket forleden. «Så troll er det blitt assistent nå?» «Ja, han er det. Og det mennesket lagde hakkemat av ham. Hele denne krisen kunne ha løst seg, om det ikke hadde vært for udugeligheten i ditt avsnitt.» Under normale omstendigheter ville den slags påstander ha fått rot til å eksplodere. Men han visste at Knortstokk forsøkte å klamre seg til halmstrå i et desperat forsøk på å redde karrieren sin. Så kommandøren smilte bare. «Forlén?» «Ja, kommandør. Har vi fått trollets angrep registrert på disk?» Kentauren trakk pusten på dramatisk vis. «Nei, sør. Vi gikk tomme for disker like før trollet gikk inn.» «Så synd.» «Riktig synd.» «En slik disk kunne ha vært gull verdt.» «For fungerende og øverstkommanderende Knortstokk under høringen.» Knortstokks ro forsvant som dugg for solen. «Gi meg de diskene, Julius. Jeg vet at du har dem der inne. Dette her er rett og slett et forsøk på å stikke kjepper i hjulene for meg.» «Du er den eneste som har stukket kjepper i hjulene her, Knortstokk. Ved at du har forsøkt å bruke denne saken til å fremme din egen karriere.» Knortstokks ansikt fikk en farge som sto til rots. Han begynte å miste grepet på situasjonen, og han visste det. Til og med fiksverbil og de andre vettene begynte å gli til side bak lederen. «Det er fortsatt jeg som er ansvarshavende her, Julius. Så gi meg de diskene, ellers får jeg deg arrestert.» «Å, jaså. Du og hvilken her?» Et lite øyeblikk fikk Knortstokk tilbake det oppblåste ansiktsuttrykket. Men det forsvant igjen, i samme øyeblikk som han oppdaget den påfallende mangel på fotfolk bak seg. «Det stemmer», fniste Folien. «Du er ikke ansvarshavende lenger. Ordren er kommet nedenfra. Du er innkalt til et møte i rådet, og jeg tror ikke de har planer om å tilby deg noen fast plass i forsamlingen.» Antagelig var det Forléens flir som fikk det til å tippe helt over for Knortstokk. «Gi meg de diskene!» brølte han, og dyttet Forlén inn i kommandofartøyet. Rot følte seg fristet til å la dem slåss en liten stund, men det var ikke det rette øyeblikket å gi etter for egne lyster. «Stygg sak, stygg sak», sa han og rettet pekefingeren mot Knortstokk. «Her er det ingen som slår Forlén, bortsett fra meg.» Forlén bleknet. «Forsiktig med den fingeren. Du har fortsatt på deg.» Rots tommel strøk tilfeldig over knoken og åpnet en liten gassventil. Den frigjorte gassen sendte en bedøvelsespil gjennom plastfingertuppen og rett inn i halsen på Knortstokk. Ansvarshavende offiser, som snart kom til å bli degradert til menig, sank sammen som en sekk. Forlén gned seg i nakken. «Godt skudd, kommandør.» «Jeg forstår ikke hva du snakker om. Det var et rent ulykkestilfelle. Jeg glemte fullstendig at jeg hadde på meg den falske fingeren. Så vidt jeg vet, har den slags skjedd mange ganger opp gjennom årene, uten at noen er blitt straffet for det.» «Å ja, det stemmer.
Beklageligvis kommer Knortstokk nå til å være bevisstløs i flere timer. Når han våkner igjen, kommer alt dette her til å være over. Synd. Rot tillot seg å smile skjevt. Så var det tilbake til jobben. Er gullet kommet? Ja, de har nettopp lastet det inn. Godt. Han henvendte seg til Knortstokks fårete tropper. Få det lastet over på en svevetralle og send det inn. Lager dere problemer av noe slag, så stapper jeg vingene ned i halsen på dere. Forstått? Det var ingen som svarte. Men meldingen var oppfattet. Det var ingen tvil om den saken. Godt, så sett i gang. Rot forsvant inn i kommandofartøyet, med Folen klaprende hakk i hæl. Kommandøren smelte døren igjen. Er den klar? Kentauren slo over noen brytere på hovedkonsollen, som så ut til å være spesielt viktige. Nå er den det. Jeg vil ha den sendt av sted så raskt som mulig. Han tittet ut gjennom det lasersikre speileglasset. Vi har bare minutter å gå på. Jeg ser at solen begynner å titte fram. Folen begynte for alvor å jobbe med tastaturet sitt. Magien er i ferd med å løse seg opp. Om 15 minutter kommer det til å være fullt overflate dagslys rundt oss. Nøytrinostrømmen er i ferd med å gå i oppløsning. Jeg forstår, sa Rot, hvilket i bunn og grunn var løgn. Eller rettere sagt, jeg forstår ikke. Men når du sier 15 minutter, så skjønner jeg hva du mener. Det betyr at du må få kaptein Kort ut i løpet av de nærmeste 10 minuttene. Fra da av kommer vi til å være et lett offer for hele menneskeheten. Folin aktiverte enda et kamera. Dette var koblet til svevetrallen. Han strøk fingeren prøvende over en styrepute. Trallen skjøt framover og var nær ved å hogge hodet av Fix Verbil. Vakkert kjørt, mumlet Rot. Klarer du å styre den opp trappen? Folen så ikke opp fra datamaskinen engang. Automatisk klareringskompensator. Kragen er på 1,5 meter, ikke noe problem. Rot sendte ham et gjennomborende blikk. Gjør du det der bare for å irritere meg, eller hva? Folen trakk på skuldrene. Det er mulig at jeg gjør det. Vel, du skal være inderlig glad for at ikke de andre fingrene mine også er ladet. Forstår du hva jeg mener? Ja da. Godt. La oss nå få hentet kaptein Kort hjem igjen. Kristornia svevde oppunder taket i søylegangen. Oransje lysstrimer tegnet seg i det blå. Tidsstoppet var i ferd med å løse seg opp. Det var bare minutter igjen til Rot kom til å blåvaske hele stedet. Folens stemme hørtes i øretelefonen. Greit, kaptein Kort. Gull er på vei inn. Vær klar til å sette deg i bevegelse. Vi forhandler ikke med kidnappere, sa Kristornia forbauset. Hva er det som foregår her? Ikke noe, svarte Folen nonchalant. En enkelt byttehandel. Vi sender inn gull, og du kommer ut. Så sender vi inn en rakett. Stort, blått bang, og alt er over. Vet Faul om biobomben? Ja, han vet alt. Han hevder at han kan klare å komme seg ut av tidsfeltet. Men det er jo umulig. Riktig. Men de kommer til å bli drept, alle sammen. Tenk det, svarte Folen. Og Kristornia kunne nesten se for seg hvordan han trakk på skuldrene. Sånn går det når man forsøker å tukle med folket. Kristornia var sønderknust. Det var ingen tvil om at Faul var en trussel for den siviliserte underverdenen. Det kom ikke til å bli felt mange tårene over hans lik. Men jenta Juliette, hun var helt uskyldig i alt sammen. Hun fortjente å få en sjanse. Kristornia gikk ned til 2 meters høyde og kom i hodehøyde med Butler.
Menneskene hadde samlet seg i resten av det som en gang hadde vært hallen. Det var en viss uenighet mellom dem. Lepp-kapteinen kunne merke det. Kristornia så anklagende på Artemis. «Har du fortalt dem det?» Artemis gjengjeldte blikket. «Fortalt dem hva da?» «Ja, fortalt oss hva da, alv?» gjentok Juliette krigersk. Fremdeles en smule forulempet etter hypnosebehandlingen. «Ikke spill dum, Faul. Du vet hva jeg snakker om.» Artemis klarte aldri å spille dum særlig lenge av gangen. «Ja, kaptein Kort, jeg gjør det. Biobomben. Den bekymringen du gir uttrykk for, ville ha vært rørende dersom den også hadde inkludert meg. Men ikke vær redd. Alt går som planlagt.» «Som planlagt?» gispet Kristornia og pekte på ødeleggelsen omkring dem. «Var dette også en del av planen? Og at Butler nesten ble drept, var det planlagt, alt sammen?» «Nei», innrømte Artemis. «Trollet var en liten glipp, men helt ubetydelig i den store sammenhengen.» Kristornia bet i seg lysten til å slå det bleke mennesket igjen, og i stedet snudde hun seg mot Butler. «For himmelens skyld, hør nå på fornuft. Det nytter ikke å flykte fra et tidsfelt. Det er ingen som har klart det.» Butlers ansiktstrekk kunne like gjerne vært hogd ut i stein. «Dersom Artemis sier at det lar seg gjøre, så lar det seg gjøre.» «Men søsteren din? Er plikttroskapen din overfor en forbryter så stor at du vil risikere hennes liv?» «Artemis er ingen forbryter, frøken. Han er et geni. Vær så vennlig å flytte deg bort fra synsfeltet mitt nå. Jeg holder øye med hovedinngangen.» Kristornia summet opp til 6 meter. «Dere er gale, alle sammen. Om 5 minutter kommer dere til å være forvandlet til støv. Forstår dere ikke det?» Artemis lo. «Du har fått svaret ditt, kaptein. Vær så snill. Dette er et kritisk punkt i prosessen.» «I prosessen? Dette er en kidnapping. Vær da i det minste modig nok til å bruke riktig ord på det.» Artemis begynte å miste tålmodigheten. «Butler, har vi flere beroligende sprøyter igjen?» Den digre tjeneren nikket, men sa ingenting. Akkurat der og da var han ikke riktig sikker på om han ville eller kunne adlyde dersom han fikk ordre om å bedøve henne. Heldigvis ble Artemises oppmerksomhet trukket mot aktiviteten ute i alléen. «Å, det virker som om Lepp har kapitulert. Butler, hold oppsyn med overleveringen, og vær på vakt. Disse alvevennene våre er troende til å finne på noe lureri.» «Det er du den rette til å si», mumlet Kristornia. Butler skyndte seg bort til den ødelagte døråpningen, mens han sjekket lademekanismen og sikringen på den trofaste 9 mm Sig Sauer-en sin. Han var nesten takknemlig for at det oppsto litt militær aktivitet, slik at han kom seg ut av dilemmaet sitt. I situasjoner som dette var det opplæringen som tok over. Her var det ikke plass til føleri. Et fint støvlag hang fremdeles igjen i luften. Butler myste gjennom det og ut mot alléen. Alvefiltrene som han hadde foran øynene, avslørte at det ikke var noen varme legemer som nærmet seg. Imidlertid kom det en stor tralle som så ut til å gå av seg selv, glidende fram mot hoveddøren. Den fløt på en pute av skimrende luft. Mester Artemis ville uten tvil ha forstått hvordan denne mekanismen fungerte. Men det eneste Butler grublet på, var om han ville være i stand til å stanse den, eller ikke. Trallen dunket inn i det første trinnet. «Automatisk kompensator, du liksom», snøftet Rot. «Ja, ja, ja», svarte Folien. «Jeg jobber med saken.» «Det er løsesummen», ropte Butler.
Artemis forsøkte å kvele den begeistringen som veltet opp i ham. Han kunne ikke tillate at følelsene tok overhånd nå. Sjekk at den ikke er utstyrt med noen ubehagelige overraskelser. Butler gikk forsiktig ut på verandaen. Ødelagte dragehoderester fra takrennene lå strødd foran føttene på ham. Ingen fiender i sikte. Gjenstanden ser ut til å være selvdreven. Trallen humpet oppover i trappen. Jeg vet ikke hvem som styrer denne saken, men vedkommende hadde ikke hatt vondt av å ta noen kjøretimer. Butler bøyde seg ned mot bakken og tittet opp under trallen. Ingen synlige eksplosiver. Han dro en søker fram fra lommen og trakk ut teleskopantennen. Ingen avlyttingsmekanismer heller. I hvert fall ikke som jeg kan oppdage. Men hva har vi her da, tro? Å-å, sa Folin. Det er et kamera. Butler stakk hånden inn og dro fiskeøyelinsen ut etter kabelen. God natt, mine herrer. Selv om den var tungt lastet, reagerte trallen på Butlers minste berøring, og den gled mykt over dørterskelen og inn i hallen. Der ble den stående og summe lavt, som om den ventet på å bli tømt. Nå, da øyeblikket var kommet, var Artemis nesten redd for å gripe det. Det var vanskelig å fatte at den ondskapsfulle planen hans nå, etter alle disse månedene, bare var noen minutter fra å bli til virkelighet. Men det var selvfølgelig disse siste få minuttene som var de farligste og mest avgjørende. Du får åpne den, sa han til slutt, og oppdaget til sin forbauselse at han skalv i stemmen. Det var et uimotståelig øyeblikk. Juliette nærmet seg prøvene med store, glitrende øyne. Til og med Kristornia slo litt av på gassen og slapp seg nedover til føttene rørte ved marmorflisene på gulvet. Butler åpnet glidelåsen i den svarte presenningen og dro den av lasten. Ingen sa noe. Artemis syntes nesten at han kunne høre 1812-overtyren i det fjerne. Gullet sto der, stablet i skinnende rader. Det var som om det hadde sin egen aura, en slags varme. Men det var noe farlig ved det også. Det var mange mennesker som var villige til å dø eller drepe for de ufattelige rikdommene som dette gullet representerte. Kristornia var som hypnotisert. Alver har en egen forkjærlighet for mineraler, for de er av jorden. Men gull var det de likte best av alt. Glansen i det, så forlokkende. De har betalt, gispet hun. Jeg kan ikke tro det. Ikke jeg heller, mumlet Artemis. Er det ekte, Butler? Butler tok en barre fra stabelen, stakk tuppen på en kastekniv ned i blokken og gravde ut en liten strimmel. Å ja, det er ekte, sa han og holdt flisen opp mot lyset. I hvert fall denne her. Godt, aldeles utmerket. Begynn å laste av, så er du grei. Vi sender trallen tilbake med kaptein Kort. Straks Kristornia hørte lyden av sitt eget navn, slapp gullfeberen tak i henne. Overgi deg, Artemis. Intet menneske har noen gang klart å beholde alvegull, og de har forsøkt i århundrer. Lepp kommer til å gjøre alt som står i deres makt for å beskytte alvenes eiendom. Artemis ristet på hodet. Han smilte. Jeg har fortalt deg. Kristornia grep ham i skuldrene. Du kan ikke flykte. Forstår du ikke det?
Gutten sendte henne et kjølig blikk. «Jeg kan flykte, Kristornia. Se meg inn i øynene og fortell meg at jeg ikke kan klare det.» Så hun gjorde det. Politikaptein Kristornia Kort stirret gisseltageren inn i de blåsvarte øynene og så sannheten i dem. Og et lite øyeblikk trodde hun på det hun så. «Det er fortsatt tid», sa hun desperat. «Det må være et eller annet jeg kan gjøre. Jeg har magien.» En irritert rynke la seg over guttens panne. «Jeg er fryktelig lei for å måtte skuffe deg, kaptein, men du kan ikke gjøre noen verdens ting.» Artemis tidde et kort sekund, og blikket hans søkte opp mot det ombygde loftet. «Kanskje», tenkte han, «trenger jeg virkelig alt dette gullet?» Og stakk ikke samvittigheten i ham og sugde sødmen ut av seieren. Han ristet av seg de farlige tankene. «Hold deg til planen, hold deg til planen! Ikke noe føleri nå!» Artemis merket at det la seg en velkjent hånd på skulderen hans. «Erm, alt i orden?» «Ja, butler. Bare fortsett å lese av. Få Juliet til å hjelpe deg. Jeg må snakke litt med kaptein Kort.» «Er du sikker på at det ikke er noe i veien?» Artemis sukket. «Nei, gamle venn. Jeg er ikke sikker. Men det er for sent nå.» Butler nikket og gikk tilbake til oppgaven sin. Juliet tuslet etter ham som en terrier. «Vel, kaptein, når det gjelder denne magien din...» «Hva med den?» Kristornias øyne ble fylt av mistenksomhet. «Hva vil jeg måtte gjøre for å få ett ønske oppfylt?» Kristornia tittet bort på trallen. «Vel, det kommer an på. Hva har du å tilby?» Rot var ikke akkurat hva man kunne kalle avslappet. De gule lysstrimene som trengte gjennom alt det blå ble stadig bredere og bredere. «Bare minutter igjen. Minutter.» Hodepinen hans ble ikke mindre av den sterke sigaren som fylte kroppen hans med giftstoffer. «Er alt overflødig personell blitt evakuert?» «Med mindre de har sneket seg inn igjen siden siste gang du spurte meg.» «Ikke nå, Forlén. Tro meg, dette er ikke det rette tidspunktet for den slags kommentarer. Noe nytt fra kaptein Kort?» «Nei. Vi mistet videokontakten etter det som skjedde med trollet. Jeg antar at batteriet er ødelagt. Det er best vi får den hjelmen av henne så fort som mulig, ellers kommer hjernen hennes til å bli grillet av strålingen. Og det vil jo være synd etter så mye arbeid.» Forlén konsentrerte seg om konsollen sin igjen. Et rødt lys begynte å pulsere svagt. «Vent! Bevegelsessensoren! Vi har aktivitet ved hovedinngangen!» Rot skyndte seg bort til skjermene. «Kan du forstørre det?» «Ikke noe problem.» Forlén tastet inn koordinatene og blåste det opp til 400%. Rot satte seg ned i nærmeste stol. «Ser jeg det jeg tror jeg ser?» «Ja, vær du sikker», knegget Forlén. «Dette her er enda bedre enn det med rustningen.» Kristornia kom ut. Med gull. Innhentingsavsnittet var over henne i løpet av et sekund. «La oss få deg ut av faresonen, kaptein», maste en vette og grep Kristornia i albuen. En annen strøk en radioaktivitetssensor over hjelmen hennes. «Vi har en svikt i krafttilførselen her, kaptein. Vi må få spreiet hodet ditt med en eneste gang.» Kristornia åpnet munnen for å protestere, og fikk den øyeblikkelig fylt med antistrålingsskum. «Kan ikke dette vente?» spyttet hun fram. «Beklager, kaptein. Det er av største viktighet at det skjer så raskt som mulig. Kommandøren vil ha en debriefing før vi detonerer.» Kristornia ble fraktet til det mobile hovedkvarteret så hurtig at føttene hennes knapt var nær bakken. Overalt omkring henne
var innhentingsavsnittet i ferd med å fjerne alle spor etter beleiringen. Teknikerne demonterte felttallerkenene og gjorde alt klart til å dra ut pluggen. Menige styrte trallen mot portalen. Det var av største viktighet at de fikk alt på trygg avstand før de sendte inn biobomben. Rot sto på trappen og ventet. «Kristornia!» byldret han. «Jeg mener, kaptein, du klarte det!» «Ja, takket være deg, sør. Og gullet også. Dette her er virkelig en fjær i hatten for deg.» «Det er ikke alt gullet, kommandør. Cirka halvparten, tror jeg.» Rot nikket. «Uansett, vi kommer snart til å kunne hente ut resten også.» Kristornia tørket antistrålingsskum vekk fra pannen. «Jeg har tenkt på det, sør. Faul har gjort enda en feil. Han ga meg ikke noen ordre om aldri å komme inn i huset igjen. Og ettersom det var han som brakte meg inn dit i utgangspunktet, så gjelder invitasjonen fremdeles. Jeg kunne gå inn og hukommelsesslette de som bor der. Vi kunne gjemme gullet i veggene og foreta et nytt tidsstopp i morgen natt. Nei, kaptein. Men, sør...» Rots ansiktstrekk fikk tilbake alle spenningene som måtte ha sluppet taket. «Nei, kaptein. Rådet vil ikke akseptere at vi utsetter noe som helst på grunn av et gjørmemenneske som har kidnappet en av våre egne. Det kommer ganske enkelt ikke til å skje. Jeg har mine ordrer å følge, og tro meg når jeg sier at de står skrevet i stein.» Kristornia fulgte etter Rot inn i mobilenheten. «Men jenta, sør, hun er uskyldig.» «Et krigsoffer. Hun valgte å stå på feil side. Vi kan ikke gjøre noe for henne nå.» Kristornia nektet å tro sine egne ører. «Et krigsoffer? Hvordan kan du si noe slikt? Et liv er et liv.» Rot virvlet rundt og grep henne i skuldrene. «Du gjorde hva du kunne, Kristornia», sa han. «Ingen kunne ha gjort noe mer. Du klarte til og med å få med deg det meste av løsesummen ut igjen. Du lider av det menneskene kaller for et Stockholms-syndrom. Du er blitt følelsesmessig knyttet til de som tok deg til fange. Ikke vær redd, det kommer til å gå over igjen. Men de menneskene som befinner seg der inne, de vet om oss. Ingenting kan redde dem nå.» Forlén tittet opp fra beregningene sine. «Det er ikke sant. Teknisk sett. Velkommen tilbake, forresten.» Kristornia hadde ikke tid til å returnere hilsenen en gang. «Hva mener du med at det ikke er sant?» «Ettersom du spør, så bare bra, takk.» «Forlén!» brølte Rot og Kristornia i kor. «Vel, som det står i boken, om gjørmemannen gullet tar, til tross for magisk kraft som alver har, så skal gjørmemannen gullet eie, til han hviler på sitt siste leie. Dersom han overlever, så vinner han altså. Vanskeligere er det ikke. Ikke engang rådet vil finne på å trosse boken.» Rot klødde seg på haken. «Burde det bekymre meg?» Forlén lo gledesløst. «Nei. De menneskene er allerede så godt som døde.» «Så godt som er ikke godt nok.» «Er det en ordre?» «Bekreftet, soldat.» «Jeg er ingen soldat», sa Forlén og trykket på knappen. Butler ble mer enn bare en smule overrasket. «Du ga det tilbake?» Artemis nikket. «Omtrent halvparten. Vi sitter fortsatt på en solid slant, cirka 15 millioner dollar etter dagens markedsverdi.» Butler pleide ikke å stille spørsmål, men denne gangen kunne han ikke la være. «Hvorfor, Artemis? Kan du fortelle meg det?» «Ja, jeg kan vel alltids det.» Gutten smilte. «Jeg følte at vi skyldte kapteinen noe. For den hjelpen hun hadde gitt oss.» «Var det alt?» Artemis nikket.
Det var ikke noen vits i å snakke om ønske. Det kunne bli oppfattet som svakhet. Sa Butler. Han var klokere enn han så ut til. Nå syns jeg at vi bør feire, sa Artemis begeistret, og klarte på behendig vis å vri samtalen over i et annet spor. Jeg tror sannelig at vi skal koste på oss litt champagne. Gutten forsvant ut på kjøkkenet, før Butler rakk å dissekere ham med blikket. Da de andre tok ham igjen, hadde Artemis allerede fylt tre glass med Dom Perignon. Jeg er mindreårig, jeg vet det. Men jeg er sikker på at mor ikke ville hatt noe imot det. Bare denne ene gangen. Butler følte at noe var i gjære, men like fullt tok han imot krystallglasset som ble rakt ham. Juliette så på storebroren sin. Er det i orden? Ja, det er vel det. Han trakk pusten. Du vet at jeg er glad i deg. Ikke sant, lillesøster? Juliette skulte bort på ham. Det blikket var også noe som de lokale slampene fant tiltrekkende ved henne. Hun klappet broren på skulderen. Du er så emosjonell. Til livvakt å være. Butler så arbeidsgiveren sin rett inn i øynene. Du vil at vi skal drikke dette her. Gjør du ikke, Artemis? Artemis møtte blikket hans uten å nøle. Jo, det vil jeg, Butler. Uten å si noe mer, tømte Butler glasset, og Juliette fulgte hans eksempel. Tjeneren kjente smaken av det beroligende middelet med det samme. Og selv om han hadde hatt mer enn nok av tid til å vri halsen rundt på Artemis Fowl, så gjorde han det ikke. Det var ingen grunn til å gjøre Juliette urolig i hennes siste stund. Artemis så på at vennene hans sank om på gulvet. Det var synd å måtte lure dem, men hadde de fått vite om planen, kunne engstelsen deres ha nøytralisert det beroligende middelet. Han så på boblene som bruste i hans eget glass. Det var på tide å ta det dristigste skrittet i hele planen. Etter å ha nølt bare et ørlite øyeblikk, helte han i seg champagnen med det beroligende middelet. Artemis ventet tålmodig på at medikamentet skulle begynne å virke på kroppen hans. Han trengte ikke å vente lenge, for hver av de tre dosene var blitt beregnet ut fra kroppsvekt. Idet alt begynte å gå rundt i hodet hans, slo det ham at han kanskje aldri kom til å våkne igjen. Det er i seneste laget å tvile nå, bebreidet han seg selv, og sank bevisstløs om på gulvet. Den er sendt, sa Folen, og lente seg tilbake fra konsollen. Nå ligger det ikke i mine hender lenger. De fulgte rakettutskytningen gjennom polariserte vindusruter. Det var virkelig et enestående verktøy. Ettersom hovedkomponenten i våpenet var lys, kunne radioaktiviteten siktes inn mot et helt eksakt mål. Det radioaktive elementet som ble benyttet i kjernen, var solinium 2, som hadde en halveringstid på 14 sekunder. I praksis betydde dette at Folen kunne fininnstille biobomben slik at den blåvasket faulgodset og ikke et gressstrå mer. Og dessuten kom bygningen til å være strålingsfri igjen i løpet av noe under ett minutt. Dersom noen soliniumsstråler ikke fokuserte som de skulle, så ville de bli stanset av tidsfeltet. På denne måten var det enkelt å drepe. Rakettbanen er forhåndsprogrammert, forklarte Folen, selv om ingen hørte på ham i det hele tatt. Den går inn i hallen og detonerer der. Hylsteret og avfyringsmekanismen er av en plastlegering og kommer til å gå i fullstendig oppløsning. Ikke en eneste smule tilbake.
Rot og Kristornia fulgte bombens bane. Som forutsagt suste den inn gjennom den ødelagte døråpningen, uten å sneie borti en eneste stein i de middelalderske veggene. Kristornia konsentrerte seg om bildet fra kameraet i rakettsnuten. Et kort øyeblikk så hun et glimt av den storslagne hallen, hvor hun hadde vært fange helt til for en kort stund siden. Den var tom. Ikke et menneske å se. Kanskje, tenkte hun. Det kunne hende. Så tittet hun bort på folien og teknologien foran fingertuppene hans. Og hun skjønte at menneskene var så godt som døde. Biobomben detonerte. En blå kule av fortettet lys sprakk og spredte seg utover, og fylte hver krik og krok av godset med dødbringende stråler. Blomster visnet, insekter skrumpet inn, og fiskene døde i akvariene sine. Ikke en kubikkmillimeter ble spart. Artemis Fowl og gjengen hans kunne ikke ha klart å komme seg unna. Det var helt utenkelig. Kristornia sukket og snudde seg vekk fra blåvasken, som allerede var i ferd med å svinne hen igjen. Til tross for alle sine store planer, hadde Artemis til sjuende og sist vist seg å være et helt vanlig, dødelig menneske, og ikke noe mer. Og av en eller annen grunn sørget hun over bortgangen hans. Rot var mer pragmatisk. Greit, på med tøyet, fullt mørkleggingsutstyr. Det er helt trygt, sa Folien. Fulgte du aldri med på skolen? Kommandøren fnøs. Jeg stoler ikke mer på vitenskapen enn jeg stoler på en dverg med bukseklaffen nede, Folien. Strålingen har for vane å henge igjen, der visse vitenskapsmenn forsikrer oss om at den er borte. Ingen går ut av enheten uten mørkleggingsutstyr. Så du blir altså ikke med, Folien. Vi har bare drakter til tofotinger. Dessuten vil jeg ha deg her ved monitorene, i tilfelle. I tilfelle hva da, tenkte Folien, men han kommenterte det ikke. Spar det, så kan du heller si, hva var det jeg sa, etterpå. Rot snudde seg mot Kristornia. Er du klar, kaptein? De skulle inn igjen. Kristornia følte seg ikke særlig tiltrukket av tanken på å skulle identifisere de tre likene, men hun visste at det var hennes plikt. Hun var den eneste som hadde førstehåndskjennskap til det indre av bygningen. Ja, sør, jeg kommer. Kristornia valgte en mørkleggingsdrakt fra stativet og dro den utenpå kjeledressen. Hun gjorde som hun hadde lært, og sjekket ventilen før hun dro på den vulkaniserte hetten. Dersom trykket falt, betydde det at det var lekkasje et eller annet sted, og på lang sikt kunne det få fatale konsekvenser. Rot stilte opp kommandogruppen i ytterkant av området. Restene av innhenting 1 var omtrent like ivrige etter å innta godset som de ville ha vært etter å sjonglere med atlantiske stinkballer. Er du sikker på at den store fyren er vekk? Ja, kaptein Tang. Uansett hvilken måte det har skjedd på, så er han i hvert fall helt sikkert vekk. Trøbbel var ikke overbevist. For han er nemlig et skrekkelig menneske. Jeg tror at han må ha sin egen form for magi. Korporal Kålorm fniste, og sikret seg dermed en øyeblikkelig ørefik. Han mumlet et eller annet om at han skulle fortelle det til mamma, og dro på seg hjelmen i full fart. Rot kjente at han ble rød i ansiktet. La oss sette i gang. Oppdraget går ut på å lokalisere og hente tilbake gullet. Pass dere for mulige dødsfeller. Jeg stolte ikke på Foul mens han var i live, og jeg stoler så avgjort ikke på ham nå, når han er død. Ordet dødsfeller fikk alle til å spisse ører.
Tanken på at en antipersonellmine når som helst kunne komme til å sprette i været og eksplodere i hodehøyde, var mer enn nok til å befri mannskapene for alt som kunne minne om likegyldighet. Ingen konstruerte mer grusomme våpen enn gjørmemenneskene. Som yngste rekognoffiser var Kristornia på hugget. Og selv om de ikke regnet med å møte noen motstand inne på godset, merket hun at våpenhånden søkte automatisk ned mot Neutrino 2000-en. Det var uhyggelig stille inne i herskapshuset. Alt som hørtes var et og annet lite brus fra de siste soliniumsblussene, som oppløste seg. Og døden var også der, i stillheten. Godset var en dødsens vugge. Kristornia kunne lukte det. Bak disse middelalderske veggene lå det 1 million døde insekter. Og under gulvene var edderkopper og mus nå i ferd med å gå i forråtnelse. Prøvene nærmet de seg døråpningen. Kristornia kjørte en røntgenskanner over området. Jord, og bare jord, under hellene. Og et reir med døde lykkeedderkopper. Alt klart, sa hun inn i mikrofonen. Jeg går inn. Forlen, kan du høre meg? Jeg er med deg, vennen min, svarte kentauren. Med mindre du tråkker på en landmine, for da befinner jeg meg langt her borte i kommandorommet. Fanger du opp noen varmesignaler? Ikke etter en blåvask. Vi har riktignok noen rester av varmesignaturer både her og der, men det er stort sett snakk om soliniumsbluss. Det kommer til å være sånn i et par dager. Men ingen stråling, hva? Det stemmer. Rot fnøs vantro. Gjennom øretelefonene lød det som om en elefant nøs. Det virker som om vi blir nødt til å gjennomsøke dette huset på gammeldags vis, brummet han. Gjør det raskt, rådet Forlen ham. Jeg gir deg toppen 5 minutter, før faulgodset vender tilbake til resten av verden. Kristornia gikk inn gjennom det som hadde vært døråpningen. Lysekronen svingte svakt på grunn av rystelsene som rakettdonasjonen hadde utløst, men ellers var alt slik hun husket det. Gullet befinner seg nede i kjelleren. I cellen min. Ingen svarte. Ikke med ord. Men det lød som om en eller annen brakk seg. Rett inn i mikrofonen. Kristornia virvlet rundt. Trøbbel sto tvekroket og holdt seg på magen. Jeg føler meg ikke helt frisk, stønnet han. Kommentaren var egentlig helt unødvendig, for en diger dam med oppkast prydet støvlene hans. Korporal Kålorm trakk pusten, kanskje for å si en eller annen setning som inneholdt ordet «mamma». Det som kom, var imidlertid en stråle med konsentrert galle. Beklageligvis rakk ikke Kålorm å åpne visiret før sykdommen slo til. Det var ikke noe vakkert syn. «Uæh!» sa Kristornia, og trykket inn korporalens visirutløserknapp. En flodbølge av oppgulpede feltrasjoner pøste nedover Kålorms mørkleggingsdrakt. «Å, i himmelens navn!» mumlet Rot, og albuet seg forbi brødrene. Han kom ikke særlig langt. Et skritt over terskelen, og dermed begynte han å kaste opp, han også. Kristornia rettet hjelmkameraet mot de rammede offiserene. «Hva i helvete er det som foregår her, Forlen? Jeg leter etter en forklaring. Hold kontakten!» Kristornia kunne høre at det ble knatret som besatt på datatastaturet. «Ok. Plutselig oppkast. Kraftig kvalme. Å nei! Hva er det?» spurte Kristornia. Men hun visste svaret allerede. Kanskje hadde hun visst det hele tida. «Det er magien»,
stønnet Forlén så oppglødd at det nesten ikke var mulig å oppfatte ordene. De kan ikke gå inn i huset før Faul er død. Det oppleves som en særdeles kraftig allergisk reaksjon. Det er helt utrolig, men det betyr at de har klart det, fullførte Kristonia. Han lever. Artemis Faul er i live. Okker, gryntet Rot, og la fra seg en ny liter med oppkast på terrakottaflisene. Kristonia fortsatte alene. Hun måtte se det med sine egne øyne. Dersom Fauls døde kropp befant seg noe sted, så måtte det være sammen med gullet. Det var hun helt sikker på. De samme familieportrettene glodde stadig olmt ned på henne, men nå virket de mer selvtilfredse enn strenge. Kristonia følte seg fristet til å la dem få smake noen runder med Neutrino 2000-en, men det ville være å bryte reglene. Dersom Artemis Fowl hadde slått dem, så var det opp og avgjort. Da ville det ikke bli reist noen gjensidige beskyldninger. Hun gikk ned trappen til cellen. Døren sto fortsatt og svingte fram og tilbake etter rystelsene fra biobomben. Et soliniumsbluss rikosjeterte fram og tilbake i rommet som et blått lyn. Kristonia gikk inn, halvveis redd for hva hun ville eller ikke ville komme til å se. Det var ingenting der. I hvert fall ikke noe som var dødt. Bare gull, cirka 200 blokker, stablet på madrassen på senga hennes, i rette, sirlige rader. Gode gamle butler. Det eneste menneske som noensinne hadde gått løs på et troll og vunnet. Kommandør, hører du meg? Over. Jeg hører deg, kaptein. Hvor mange lik? Ingen lik her, sir. Jeg har funnet resten av løsesummen. Det ble stille en lang stund. La det ligge, Kristonia. Du kjenner reglene. Vi trekker oss ut. Men, sir, det må være en eller annen måte. Forlén blandet seg inn i samtalen. Ikke noe men, kaptein. Jeg teller ned sekundene til dagslyset kommer. Og oddsene våre er alt annet enn gode, dersom vi må trekke oss ut midt på dagen. Kristonia sukket. Det lød fornuftig. Folket kunne velge når de ville gå ut, så lenge de bare gjorde det før feltet gikk i oppløsning. Det plaget henne bare å tenke på at de var blitt slått av et menneske. Og på toppen av det hele, en ung gutt. Hun så seg omkring i cellen en siste gang. En stor knute av hat var blitt født her, skjønte hun, og før eller siden ville hun bli nødt til å gjøre noe med det. Kristonia stakk pistolen i hylstreen. Jo før hun fikk gjort noe med dette, jo bedre. Det var Faul som hadde vunnet denne gangen, men en sånn fyr ville ikke være i stand til å hvile på sine laurbær. Han ville komme til å dukke opp igjen med nye planer som skulle skaffe ham enda flere penger. Og når han kom, da skulle Kristonia Kort være der og vente på ham. Hun skulle vente med et digert våpen og et smil. Jorden var myk i ytterkanten av tidsstoppfeltet. Et halvt årtusen med dårlig drenering rundt middelaldermurene hadde forvandlet området til noe bortimot myrlent terreng. Og her var det at torvstrø dukket opp. Den myke jorden var ikke den eneste grunnen til at han valgte akkurat dette stedet. Den andre grunnen var lukten. En god tunneldverg kan kjenne lukten av gull gjennom en halv kilometer tykk granittblokk. Torvstrø Gravom hadde en av de beste nesene i hele slekten. Svevetrallen hang så godt som ubevoktet i luften.
To av innhentingsavsnittets beste folk sto stasjonert ved siden av den løsesummen de hadde fått med seg ut igjen. Men akkurat for øyeblikket sto de og fniste litt av kommandøren som var blitt syk. «Han klarer omtrent ikke å slutte igjen. Gjør han vel, Fix?» Fix ristet på hodet og parodierte Rot som kastet opp. Fix Verbils lille pantomimeoppvisning var akkurat den distraksjonen som skulle til for å kunne naske litt. Torvstrø tømte røret før han klatret ut av tunnelen. Var det noe han ikke trengte, så var det en plutselig gassutblåsning som ville fortelle leppfolkene at han var der. Han hadde ikke trengt å være redd for det. Han kunne ha dasket til Fix Verbil i ansiktet med en våt stinklarve, uten at vetten hadde lagt merke til det. I løpet av sekunder hadde han lempet 2 dusin gullblokker ned i tunnelen. Det var den enkleste jobben han noen gang hadde gjort. Torvstrø måtte bite i seg en liten latter da han slapp de 2 siste barrene ned i hullet. Julius hadde allerede gjort ham en tjeneste da han fikk ham involvert i denne saken. Og det hele kunne ikke ha gått stort bedre enn det hadde gjort. Han var fri som fuglen. Han var rik. Og best av alt, de trodde at han var død. Innen Lepp oppdaget at gullet var borte, kom Torvstrø Gravom til å være et halvt kontinent unna. Hvis de da i det hele tatt oppdaget det. Dvergen forsvant ned i bakken. Han ville bli nødt til å ta flere turer for å få med seg hele byttet, men det ville være verdt det. Med så store rikdommer ville han kunne pensjonere seg tidlig. Han ble selvfølgelig nødt til å forsvinne fullstendig. Men en plan var allerede i ferd med å ta form i den underfundige hjernen hans. Han skulle leve over bakken en stund. Utgi seg for å være en menneskedverg med aversjon mot lys. Han kunne kanskje kjøpe seg en loftsleilighet med tykke blendingsgardiner. På Manhattan, kanskje. Eller i Monte Carlo. Det ville selvfølgelig kunne virke noe eiendommelig. En dverg som stengte solen ute. Men på den annen side kom han til å være en avsindig rik dverg. Og menneskene var i stand til å akseptere en hvilken som helst historie, uansett hvor merkverdig den var, så lenge de selv hadde noe å tjene på det. Fortrinnsvis noe i brettbart papir med vannmerke. Artemis kunne høre at en stemme ropte navnet hans. Det var et ansikt bak stemmen, men det var sløret og vanskelig å se. Kanskje det var faren? Far? Ordet virket fremmed i munnen hans. Ubrukt. Rustent. Artemis åpnet øynene. Butler sto bøyd over ham. Artemis, du er våken. Å, Butler, er det deg? Artemis reiste seg. Kraftanstrengelsen fikk det til å gå rundt for ham. Han ventet at Butlers hånd skulle legge seg rundt albuen hans for å gi ham støtte. Men den kom ikke. Juliet lå på en sjeselong og siklet på putene. Sovemedisinen var åpenbart ikke helt ute av kroppen ennå. Det var bare sovepiller, Butler. Fullstendig harmløse. Tjenerens øyne hadde et farlig glimt. Forklar deg. Artemis gned seg i øynene. Senere, Butler. Jeg føler meg litt... Butler stilte seg foran ham. Artemis. Søsteren min ligger neddopet på sofaen der. Hun var nær ved å bli drept, så kom med en forklaring. Nå. Artemis forsto at han hadde fått en ordre. Han lurte på om han skulle bli fornærmet, men kom til at Butler kanskje hadde rett. Han hadde gått for langt.
Jeg fortalte dere ikke om sovepillene fordi dere da ville ha strittet imot. Det er bare naturlig. Og det var av største viktighet for planen at vi alle sovnet momentant. Planen? Artemis dumpet ned i en komfortabel stol. Tidsfeltet var nøkkelen til hele prosjektet. Det er det SLEP har i ermet. Det er det som har gjort dem uslåelige opp gjennom alle år. Uansett hva som skjer, så er de i stand til å kontrollere situasjonen. Tidsfeltet og biobomben utgjør en formidabel kombinasjon. Men hvorfor måtte vi bedøves? Artemis smilte. Ta en titt ut av vinduet. Ser du det ikke? Det er borte. Det er over. Butler tittet ut mellom de tynne gardinene. Lyset var sterkt og klart. Ikke snev av blått. Likevel var tjeneren på ingen måte imponert. De har forsvunnet for denne gangen. Men de kommer igjen til natten, det kan jeg love deg. Nei, det er i strid med reglene. Vi slo dem. Det er over. Vi vant. Butler hevet det ene øyebrynet. Sovepillene, Artemis. Du lar deg ikke avlede, forstår jeg. Butlers svar var en uforsonlig stillhet. Sovepillene. Vel, vel. Jeg måtte finne en løsning på hvordan vi kunne komme oss ut av tidsfeltet. Jeg fingransket hele boken, men det sto ingenting der. Ikke så mye som et hint. Folket selv har fremdeles ikke funnet noen måte å gjøre det på. Så jeg gikk tilbake til Det gamle testamentet deres. Tilbake til den gangen, da deres og vårt liv var flettet sammen. Du kjenner historiene. Alver som lagde sko om natten. Vetter som vasket husene. Den gangen, da vi til en viss grad levde i fredelig sameksistens. Magiske tjenester i bytte mot alveborger. Størst og viktigst av alt var selvfølgelig julenissen. Butlers øyebryn var nær ved å sprette ut av pannen. Julenissen? Artemis løftet hendene i været. Jeg vet det, jeg vet det. Jeg var en smule skeptisk, jeg også. Men det lille ikonet som brukes så flittig, og med så stort økonomisk hell i desember, det stammer åpenbart ikke fra en tyrkisk helgen. Det er en levning av Julenissen, den tredje kongen i Breinealv-dynastiet. Han er også kjent som Julleskrulle. Ikke akkurat verdens mest positive kallenavn. Nei, jeg kan være enig i det. Nissen trodde at den grådigheten han så blant gjørmemenneskene i sitt rike kunne dempes ved at de ble skjenket gaver i overflod. En gang i året samlet han alle de største trollmennene og fikk dem til å stanse tida i enorme regioner. Hele hærskarer med vetter ble sendt av sted for å dele ut gaver mens menneskene lå og sov. Det fungerte selvfølgelig ikke. Menneskenes grådighet er det ikke mulig å gjøre noe med, i hvert fall ikke ved hjelp av gaver. Butler rynket pannen. Men hva om menneskene, vi mener jeg, hva om vi hadde våknet? Å ja, et utmerket spørsmål. Det er sakens kjerne. Vi kunne ikke våkne opp. Det er tidsstoppets spesielle egenskap. Uansett hva slags bevissthetstilstand du befinner deg i, når du går inn i tidsstoppet, så vil du bli værende i den. Du kan hverken våkne eller sovne. Du har sikkert lagt merke til hvor trett du har vært i kroppen de siste timene, men likevel har ikke hjernen gitt deg lov til å sovne. Butler nikket. Saker og ting begynte å klarne på et indirekte vis. Så min teori var at eneste måte å unnslippe et tidsfelt på var ved simpelthen å sovne. Vår egen bevissthet
var det eneste som holdt oss fanget. Du satset skrekkelig mye på den teorien, Artemis. Det var ikke bare en teori. Vi hadde en prøveklut. Hvem da? Angeline. Ja, min mor. På grunn av den kunstig påførte søvnen beveget hun seg naturlig videre med tida, uten at tidsfeltet kunne stanse henne. Hadde hun ikke gjort det, ville jeg ganske enkelt ha overgitt meg til Lepp og latt hun gjennomføre sin hukommelsessletting. Butler fnøs. Han tvilte på det. Så ettersom vi ikke kunne sovne på naturlig vis, ga jeg ganske enkelt oss alle en dose av mors piller. Enkelt og greit. Men du beregnet lovlig liten margin. 1 minutt til. Enig. Gutten nikket. Det var nok så spent mot slutten. Men det måtte være slik for at jeg skulle klare å dobbeltlure Lepp. Han tidde, slik at Butler skulle få tid til å fordøye det han var blitt fortalt. Vel, er jeg tilgitt? Butler sukket. Juliette lå borte på sjeselongen og snorket som en full sjømann. Plutselig brettet det seg et smil over ansiktet hans. Ja, Artemis, alt er tilgitt. Bare én ting. Ja? Aldri mer. Alver er for menneskelige. Du har rett, sa Artemis. Smilerynkene ble stadig dypere rundt øynene hans. Aldri mer. Fra nå av skal vi holde oss til mer smakfulle eventyr. Men at de vil være helt lovlige, det kan jeg ikke garantere. Butler nikket. Det holdt for ham. Men nå burde vi kanskje besøke din mor, unge mester, og se hvordan det står til med henne, eller hva? Artemis ble om mulig enda blekere enn ellers. Kunne kapteinen ha latt være å holde løftet sitt? Hun ville så avgjort ha vært i sin fulle rett til å gjøre det. Jaha, vi bør vel kanskje det. La Juliette hvile. Hun har gjort seg fortjent til det. Han flyttet blikket oppover trappen. Det hadde vært for mye å håpe på at han kunne stole på en alv. Når alt kom til alt, så hadde han holdt henne fanget mot hennes vilje. I sitt stille sinn klandret han seg selv for det han hadde gjort. Tenk å gi fra seg så mye gull, i håp om å få oppfylt et ønske. Å, for en god troenhet! Så åpnet loftsdøren seg. Butler hadde våpenet framme på et øyeblikk. Still deg bak meg, Artemis. Vi har ubudne gjester. Gutten vinket ham vekk. Nei, Butler, jeg tror ikke det. Hjertet hamret i ørene hans. Blodet pulserte i fingertuppene. Kunne det være sant? Kunne det være mulig? En skikkelse kom til syne ved toppen av trappen. Spøkelsesaktig, i frottébadekåpe og med dusjvått hår. Artie, ropte hun. Artie, er du der? Artemis ville svare. Han ville storme opp den store trappen med utstrakte armer. Men han klarte det ikke. Hjernefunksjonene sviktet ham. Angeline Fowle kom ned trappen. Den ene hånden hvilte lett mot gelenderet. Artemis hadde glemt hvor grasiøs og elegant moren var. De nakne føttene hennes danset over de teppelagte trappetrinnene, og etter noen sekunder sto hun foran ham. «God morgen, vennen min», sa hun strålende, som om det skulle ha vært en hvilken som helst dag. «Mor», stammet Artemis. «Gi meg en klem, da!» Artemis gikk inn i morens armer. Omfavnelsen var varm og sterk. Hun hadde tatt på seg parfyme. Han følte seg som den gutten han var.
«Jeg er lei for det, Artie», visket hun inn i øret hans. «For hva da?» «For alt. Jeg har ikke vært meg selv de siste månedene, men nå skal det bli forandring. Det er på tide at jeg slutter å leve i fortida.» Artemis kjente at en tåre trillet nedover kinnet. Han var ikke riktig sikker på hvem som hadde felt den. «Og jeg har ikke noen gave til deg engang.» «Gave?» sa Artemis. «Ja, selvfølgelig», sang moren og snudde ham rundt. «Vet du ikke hvilken dag det er i dag?» «Dag? Det er jul, din tøysekopp. Det er jul. Og da er det tradisjon at man gir hverandre gaver, ikke sant?» «Jo», tenkte Artemis. «Tradisjon. Julen i sen. Og se på dette stedet. Skittent og ustelt som et mausoleum. Butler!» Tjeneren skyndte seg å stikke sigsaueren i hylstret. «Ja, madame.» «Ring Brown Thomas for meg. Du finner nummeret i platinaoversikten. Be dem åpne kontoen min igjen. Si til Helene at jeg vil ha en skikkelig overhaling i anledning julen. Full pakke.» «Ja vel, madame. Full pakke.» «Ja, og vær så snill og vekke Juliette. Jeg vil ha tingene mine flyttet til det store soverommet. Det er alt for støvete oppe på loftet.» «Ja vel, madame. På flekken, madame.» Angeline Fowle stakk sin egen arm under sønnens. «Nå vil jeg vite alt, Artemis. Først av alt, hva er det som har skjedd her?» «Vi renoverer», sa Artemis. «Den gamle døråpningen var råtnet helt i stykker.» Angeline rynket pannen og var slett ikke overbevist. «Jeg forstår. Og hva med skolegangen? Har du bestemt deg for hva du vil bli?» Mens munnen svarte på disse dagligdagse spørsmålene, arbeidet Artemises hjerne på spreng. Han var blitt en gutt igjen. Livet hans kom til å endre seg radikalt. Planene hans måtte bli langt mer utspekulerte enn de hadde vært til nå, dersom moren hans ikke skulle oppdage noe. Men det ville være bryet verdt. Angeline Fowle tok feil. Hun hadde gitt ham en julegave. Epilog. Nå, når du har lest denne saksmappen, så forstår du sikkert hva for en farlig skapning Fowle er. Man har en tendens til å romantisere Artemis. Man tillegger ham egenskaper som han slett ikke har. Det faktum at han brukte ønsket sitt til å helbrede moren er ikke noe tegn på hengivenhet. Han gjorde det ganske enkelt fordi sosialkontoret allerede var i gang med å se på saken hans, og fordi det bare var et tidsspørsmål før han ville ha blitt plassert i et fosterhjem. Den eneste grunnen til at han ikke fortalte noen andre om folket, var at han på den måten kunne fortsette å utnytte dem i mange år framover, hvilket han også gjorde med flere anledninger. Den eneste bommerten han gjorde var å la kaptein Kort leve. Kristornia ble Lepps fremste ekspert på Artemis Fowle-saker, og var til uvurderlig hjelp i kampen mot folkets mest fryktede fiende. En kamp som skulle komme til å fortsette gjennom flere tiår. Ironisk nok opplevde begge hovedpersonene sine største seire den gangen de ble tvunget til å samarbeide under tomtegubbenes oppstand. Men det er en annen historie. Denne rapporten er utarbeidet av dr. S. J. Argon, B. Psyk, for Lepp-akademiets arkiv. Detaljene er 94% nøyaktige. 6% er uunngåelig ekstrapolasjon.